I denne videoen skal jeg vise hvordan man teller når man bygger akkorder. Da kan man tenke seg at dette er som et brettspill, der det er både hvite og svarte felter bortover, sånn som dette. Og da kan man jo ikke si at dette er første rute, og så hopper man dit og sier at dette er andre rute. Nei, man tar den som er nærmest, så da blir det første der, og så kommer en svart, og så kommer en hvit, og så kommer en svart, og så kommer en hvit, og så videre. Og så en hvit til, og en svart til. Så hvis man for eksempel står her da, denne tangenten heter C, og man skal telle 4 tangenter videre, så blir det slik. 1, 2, 3, 4. Man teller altså ikke med den tangenten man står på. Det blir som i et brettspill når du kaster 4 og flytter 4 felter fram. 1, 2, 3,